Ja, vi kommer fra politiet. Cato Isaksen. Vi etterforsker drapet på Kjeril Terkelsens mann. Du får jo tenke på en lignende sak for noen måneder siden. Bashir Khan! Ja, det stemmer det. Det viste faktisk at Bashir Khan ble faktisk drept på nøyaktig samme måte som Terkelsen. Ja, hva var dette her? Den lå under like. De fant den under andre like også. Sov du, lille spire, om en... Sonja heter jeg. Sigrid. Jeg gjør alt jeg kan med det, og det vet du. Jeg tror rett og slett ikke at du bryr deg nok. Du, Kjeril Terkelsen på vei hjem. Ok, men hvor var han? På krisesenteret. Jeg har ofte ønsket at han var død. Tenkte at det ville være bra. If he was dead. Så var det vel meningen da at de skulle dø, de mennene. Det står skrevet i stjernen alt sammen. For eksempel så... Jeg tror at jeg vet en del ting om deg. Du er frustrert. Hvis du går for meg, får du aldri seg i øynene.